Godt nyttår! Godt nyttår! Hæ? Gledelig jul! Ja, hva fikk dere til jul? Åh, i år? Nei, ikke i år. Tenk på det, folkens. Programmet rundt oss faller som fluer, men vi er her også sånn. Lindmo kaster inn håndkle, men vi står i det. Hadde du noen flere eksempler enn Lindmo, eller? Nei, ok. Bingo, bingo. Else. Ja. Tweet for tweet. Ja. Koste kvelds. Ja. Vi vil jo slutte, men vi får ikke lov. Nei. Nei da, men da gjør vi det beste ut av det, gjør vi ikke det? Ja. Ja. Har det skjedd noe siden sist? Det har helt sikkert. Jeg har vært i Thailand. Du har vært i Thailand, ja. Jeg tok en lengre juleferie i Thailand. Hva er grunnen til at du ikke tar den i juleferien? Nei, fordi da... Da er det juleferie. Det var litt fordi at jeg hadde lyst til å feire jul med familien. Ok. Ja. Ja. Det er fair svar, faktisk. Ja, takk. Det er fair svar. Fair. Ja, ja. Jeg har sommerferien med familien, og så i september skal jeg bort. Da drar jeg på guttetur. Ja. Ja. Men, jeg skjønner det nå, jeg. Men du, ja? Var det bare avslappning i Thailand, eller? Altså, det var lese, bok, sove lenge, ta massasje, meditere litt. Happy ending? Helt rolig, rett og slett. Ja, måtte komme det. Men det, nei, for du hadde jo heldigvis med deg turkamerater på denne reisen også, og vi har jo bare fått dette her i dag. Jeg kan gå på en smell i kveld. Ja, hør da. Gå på en smell, ja. Det er, famous last words. Ja. Den nå, ja. Det var veldig famous last words. Sånn, ja. Ja, Der er vi i gang. Oi. Oi, oi, oi. Det der er som en bestemor som skal sende sms. Ja. Ja, så synes du hvordan gikk dette? Fikk du mat, eller? Ja, det tror jeg. Jeg har kontroll. Se på den der trøya der, han var på sånn pub crawl. Ja. Det er nærmest du kommer vassaloppet. 100%. Faktisk. Ok, greit. Så det var litt løgn at det bare var avslappning, men det var den ene kvelden. Og da gikk det jo som det gikk. Men det er fordi at jeg hadde bursdag der. Ja. Og da fikk jeg litt overtenning, og da var ikke jeg vond å be. Så da avsluttet ferien sånn, rett og slett. Det var ikke ille det der, da. Alene til sengs? Å, ja. Ja, det gjorde det. Dessverre, kan man si. Med godt grep om burgeren. Ja, jeg våkna på så mekker. Så ikke helt alene? Ikke helt alene. Nei. Men du snakket om skoene til Jonsa? Jeg skal akkurat nei, jeg vil gjerne si det. Snakke om det. Er det noen fra overskuddslagere på Kompani Lauritzen? Hva skjer? Offensive, aggressive sko. Disse står helt flott i. Ja, men gjør du det? Det er veldig grov såle. Og kamuflasje. Er du nå da en av de som på en måte aldri blir ferdig med Kompani Lauritzen? Du har vært med på en seriesuksess, gjort deg bort, skjemt deg ut, men at du liksom, hei, jeg heter Jon Martin, jeg har vært med på Kompani Lauritzen. Nei da, nei, jeg er veldig ferdig med Kompani Lauritzen, ja. Altså. Ser ikke sånn ut. Nei. Nei, jeg synes det er fine. Du ligger i skyttegravene nede i Ukraina. Det er det du ser ut som. Ja, det er jo klart. Fra ankeren og ned. Ja, men. Videre. Ja, digilu, digilei. Vi går videre. Tok du den ikke? Den tok ikke jeg. Digilu, digilei, alle tittar på meg. Ja. Og så... Ja. Litt langt. Ja, jeg skulle jo egentlig bare hoppe fra Thailand og til en annen perle, nemlig Østfold. For der er du mye om dagen, Erik. For du har startet som sinnesnekkeren, du. Og opptak kameraapparat sveives i gang. Kamera går. Ja. 4 av de 5 første ukene. Østfold. Så jeg dundrer av gårde da, opp og ned hver dag. Har fått meg snekkerbil. Av typen? Ja. Bensin? Nei. Det er altså, det klikker for meg. Har du fått deg elbil? Jeg har elbil. Hva gratulerer du da? Det er helt jævlig. Altså, hvorfor det? For den har ikke dritbra rekkevidde. Ja, men du skal jo bare tur etter Østfold. Det som er greia da, hvis det står liksom 120 kilometer igjen på telleren, og du dundrer nedover E18, ja, så kommer du med 120 på telleren, så kommer du kanskje 80. Ja, det er fordi du kjører uøkonomisk. Ja, og det er jeg vant til. Men har du laderen hver natt? Nei. Jeg har ikke lade hjemme, jeg. Jeg har ikke... Han har bensinpump hjemme, han. Er seg, så du er avhengig av stopp på veien, du. Du må bare kjøre hurtigstopp, eller sånn hurtiglading, du. Jeg har 9 apper!
har jeg lastet ned. Jeg sto altså uten å kødde i 2 timer uten å få lade. Jeg klarte fordi ikke det å lade. Fordi det var kø? Jeg fikk det ikke til. Nei, vet du hva? Det har skjedd med meg også. Og det, jeg tror det er det sinteste jeg kan bli. Når... Jeg er ikke bygd for det. Men dette er jo bare genialt av redaksjonen, tenker jeg. Ja. Hvorfor det? Du skal jo være sinna! Du skal jo sinna, snekker. De bryter deg ned før oppdraget begynner. Kan ikke gi deg bensinmonster, og du kommer i perlerumør. Du har jo stått i ladekø i 2 timer, kommer fly for vannet ned, så er det stakkars som lurer på, er den her i vater? Det er klart at det da smeller du. Da smeller det. Ja. Jeg har ikke lade hjemme. Og der hvor jeg bor, er det ikke noen kommunale ladere. Så jeg må kjøre i fartsgrensa til, og så må de lade den 100% der, altså disse prodassene da, må kjøre ut og lade. Ja, okay, ja, ja. Ah, de må gjøre det, ja. Okay. Ja, ja, ja. Ok, det er ikke så stress for deg. Og så må jeg kjøre i fartsgrensa hjem for å komme meg tilbake igjen sånn at de får lade bilen min en gang til. Stakkaren må kjøre i fartsgrensa. Ja, men nå skjønner jeg at folk, folk tror det bare er fryd og gammel. Nå tenker jeg at folk får sånne ha-opplevelser. Ja. Hvordan det er å lage TV. Her må du for det første kjøre i fartsgrensa. Ja. Som ikke det er nok, så må prodassen lade bilen din. Ja. Mens du er på jobb og tjener penger. Ja. Og så må du kjøre fartsgrensa tilbake nå. Ja. Ja, og hvor mye er det, du har i kostnaden med en bil igjen? Hvor mye er det den bilen koster deg igjen? Jeg har jo 2 andre biler som koster meg ganske mye. Ganske mye. Okay, så ja. Du ikke får brukt. Du ikke bruker. Ja, skjønner. Ja. Akkurat denne bruker jeg jobbøye med, og den koster meg ingenting. Mats, har det skjedd noe i ditt for deg? Ikke så mye i mitt liv. Nei. Men apropos motor. Jeg er jo oversnittet Formel 1-interessert. Det er ikke. Det er ljug. Men det var en fin overgang til jeg skal vise nå. For det var i Bahrain, var det Formel 1-runde. Og der er det jo... Ferrari-fansen hadde kledd seg med sånn artige parikker og sånn. Og du nevnte jo at du var i Thailand. Men da holdt du kjeft. Men du har vært på ferie du også. Ja vel. Ja. Tenk meg tilbake som han som kommer etter hvert. Han som kommer der da. Hanna. Jeg synes alle liker. Ja, jeg tenkte alle. Jeg tenkte alle. Ja, jo, er han andre? Jo, men ja, den er god. Men han siste satt litt. Ja, veldig bra. Så du har ikke sagt det til oss? Nei. Er Ferrari-fan, du? Ja, ja. Det ble det sånn på nyåret her. Ja, det ble det. Hvordan gikk løpet? Ja, det var vel Hamilton, var det ikke det? Nei. Hamilton var det faktisk, ja. I hvert fall ikke. Nei, da... Jeg drakk såpass at jeg glemte. Ja. Drakk, drikk, men de drekker ikke de bare en... Jeg har nok en overgang, da. Har du det? Fra drikking. Ja. Jeg har lyst til at det skal bli en ny spalte, for jeg synes dette er gøy. Ja. Jeg har tatt med nå et eksempel nå. Folk kan sende inn etterkant. Ja. Men fyllemeldinger, de ordentlige fyllemeldingene, de er så vanskelig å tyde. At jeg har en fra en venn her, kan se nå, som sendte meg det her. Hva betyr det her? For jeg aner ikke, ofte så er du nær av noe. Kan hende jeg rytmer i stenge bussen turna? Jeg skjønner det jo. For jeg tenkte, kanskje vi skulle ringe vedkommende nå, ja. Og høre. Ringe venn? Ja, ringe denne vennen, ja. Og så hører vi hva som faktisk har ment. Ja. Er ikke det litt gøy, liksom interaktiv TV? Ja. Gjør det. Vibrerer det? Tror du? Hallo. Hei. Mats har et spørsmål her. Du kan ta det, det er klart face to face da. Kunne ikke gjort det? Ja. For dette var deg, Dina. Det var meg. Ja. Det var meg. Vet du hva som står? Den spalten er det jeg har gått bære. Egentlig. Kan hende jeg turna i stenger på bussen. Og så har jeg korrigert meg selv, ikke sant? Ja. Nei, ikke resten for turna. For dette var etter, vi kan jo si at det nå i helgen som var, så ja. Arrangerte vi et bryllup. Ja. Startet tidlig, sluttet ganske sent. Ja, det gjorde det. Det ble 18 timer på dresssko for meg, uten veldig demping. Lang dag. Ja. Du tok en videre, du ble med på partybussen. Ja. Ute i sen 18 timer, du. Jeg gjorde det. Sånn, fordi det var på en måte en vanlig buss, og så bare sto jeg liksom oppe i setet, og så holdt jeg den stangen, og så var det en stang på andre siden, så bare slang jeg meg som en sånn atlet, sånn,
Og fikk det andre beinet opp der og opp der i bro. Og, det, ja. Det var nok akkurat så. Ja. Det var sånn det føltes inn i hodet mitt. Jeg var den siste som gikk av bussen. Jeg ble kastet av på Storo. Klokka? Kvart over fire eller noe sånt. Det er proft, altså. Ja, det er, jeg bøyer meg i støvlen. Ja, det er imponerende, du hadde den, faktisk. Hadde det giret. Ja. Og så må vi jo kunne si at vi det er jo hyggelig å arrangere bryllup for noen, men det var jo kameraer til stede. Så dette skal vi vise og komme på VGTV. I april. Jeg tror det kan bli innholdsrikt. Ja. Ja. Det går så langt som å si at det blir bra, jeg. Jeg tror faktisk det blir det, altså. Ja, ja, ja. Det ekte følelser, alle veier, ja. Kan vi si. Ja. Men jeg har skjønt det sånn her, at dere to har drevet med forskning. Riktig. Ja. Vi lever i 2024. Teknologiens alder lever vi nå. Gud, snøring. Nei? Ja, ja, ja. Ja, ja. Og... AI, eller KI, som vi her på Berget kaller det, kunstig intelligens, står sterkere enn noen gang. Det kan vi si. Kommer til støkket der. Kommer til støkket. Vi skulle finne ut hvor langt har det kommet. Ja. Så vi ringte da, ved hjelp av KI, ringte vi ulike folk, utga oss for å være en annen, og skulle sjekke hvor lang tid det tok før vi ble avslørt. Vi kan se på det. Det kan vi se på det. Hei, det er Ida. Hei, det er Ida. Oi, det var litt... Det er bra. Hva driver du med om dagen, da? Ja. Nei. Ok, tusen takk. Ok, tusen takk. Meget bra. Hei, det er meg. Hei, det er meg. Kunne jeg lånt litt penger av deg? 30 kroner. Vi må i hvert fall ta type hun av, da. David Eriksen. Hører du meg nå? Hører du meg nå? Ha det. Ha det. Da har vi fått alt på brettet her. Vi har nærmest en cockpit med ulike lydfiler. Du begynner. Ja, jeg tenkte jeg skulle ringe VG Rampelys her nå. Portrettintervju. Et lite intervju. Ja. Ok. Hallo? Hei, det er Ida Fladen som ringer. Ida Fladen? Ja. Hæ? Hvordan går det? Det går bra med meg. Jeg ville egentlig bare melde fra om at jeg har fått meg kjæreste. Men har du det? Ja. Ja, og så jeg jo veldig forelsket. Ja, du er det. Kan dere ikke ha vært sammen da? Nei, jeg vil ikke si hvem det er, men han er veldig kjent. Har du kjent? Ja. Hallo, du sinne. Hei, det er Ida. Hei. Du, jeg har en liten hemmelighet å fortelle. Ok. Du, jeg har en liten hemmelighet å fortelle. Men du må love ikke si det til noen, ok? Der dreite du deg ut. Ja, men jeg ser... Hold oss inn, var på kronken. Bra, jævlig bra start. Ja. Bahare Viken, da. Hallo, det er Bare. Hei, det er Ida Flåden som ringer. Hei. Hallo? Du, jeg har en liten hemmelighet å fortelle. Hva? Ja, humor har fått seg typen, da. Hva sa du for noe? Hvem har fått seg type? Ja, humor har fått seg typen, da. Ok, men hva sa du, Ida Flåden? Ja. Jeg skjønner ikke hvem jeg snakker med. Hei, det er Ida. Hei, det er Ida Fladen som ringer. Det høres ikke helt ut som Ida Fladen. Du, jeg må ta opp en litt sykt ting med deg. Ok. Jeg har fått høre at du har baksnakket med. At hvem, jeg har baksnakket deg? Ja. Ok, dette er en veldig merkelig samtale. Og da lurer jeg egentlig bare på en ting. Ja, og etter det så tror jeg legger på, altså. Hva i helvete seiler jeg? Jo, nå! Faen, måtte skråle ned. Ja. Du har fått det selv, kjæreste. Ja.
Nei, vi ligger en del da, for å si det sånn. Ja, men det er hyggelig da. Det er koselig. Ellers da går det greit. Huset sitt rar ut. Det går fint på meg. Ja, det går fint, ja. Hva driver du med om dagen da? Nei, egentlig er jeg hjemme og syk, men ellers går det bare greit. Ha det bra. Ha det bra. Hei, hei. Jeg hadde ikke noe mer der. Men den er ikke gøy. Det er faen ikke dumt, altså. Men hvis vi ser at dere synes det var så gøy, dere koste dere. Ja, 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 det er ikke så lett å holde samtalen flytende. Nei, det så var vi jo. Hvertfall ikke på Mats, som hadde 95 forskjellige setninger mot å scrolle. Ja, men det hørtes jo ikke ut som meg. Men det er forklare en del, fordi at jeg har fått noen sånne meldinger, sånn, Ida, hva faen skjer? I løpet av de siste ukene, og så bare så har jeg bare skjønt at det må ha vært et eller annet dere har holdt på, men jeg har ikke ant hva. Altså noe som ikke kom her, er, sa du at du hadde fått kjæreste, det var Espen Nakstad. Ja. Og Henrik Viken. Ja. Så det er, det tror jeg. Da hadde jeg gått for Nakstad, faktisk. Hadde du det? Ja. Hvorfor det? Innmari trivelig type han, da. Men hva er artig det her? Jo, takk. Bra jobba, jeg hyller dere. Jeg synes det var gøy, jeg. Takk, takk. Hyller du oss? Jo, for jeg, det er sjeldent jeg ser dere på en måte så investert i å få noe til. Sånn, dere sitter der med dette piano deres, eller hva jeg skal kalle det, og liksom bare gjør så godt dere kan. Mozart. Ja. Arif, Mozart og Beethoven. Men Ida, det har jo, du har jo rett og slett satt fyr på Instagram. Ja. Det, eller ja, det tok litt av. Jeg får masse meldinger fra folk jeg ikke snakker med. Lurer på om han har dyttet slangen sin inn i kammerset og laget noen unger på deg. Hva er det som foregår her? Nei, det er jo rett og slett at Vegard og jeg kom med en ny serie. Mm. Ja. Hvor vi skal... prøve som foreldre og finne ut om det er en god idé for han og meg å få barn sammen. Det kan jeg si nå. Svaret er nei. Utenfor serien. Hvorfor sier du det? At dere to skal få barn sammen, altså, ha barn sammen. Kjempedårlig idé. Fordi er jo det jeg spør om da. Det er to surrehur. Vegard Harm må ha noen til å bære veska si. Han klarer ikke å bære denne. Skal han ta ansvar for en baby? Så du sier at du tenker at Vegard Harm aldri kan få barn? Du er litt surrete du også. Ja. Ja, begge dere to trenger en litt mer strukturert partner. Så dere to sammen. Det kan jeg som si som et jævla surrehue da. Mm. Med barn. Så er det jævla fordel å ha en strukturert partner. Ja. Jævlig fordel. Så nå mente jeg ikke dere isolert sett hver for dere, men duoen, Fladen, Harm, njett. Det kan vi snakke om litt etter du har sett. Vi skal se på noen bilder av Ida og Vegard Harms nye serie, Plan Baby. Hold kjeft, Vegard. Yeah! Hvordan i helvete egentlig skulle jeg gjort deg gravid? Skal dere ligge sammen? Er du helt på? Sånn, hun er jo 37. Er jo så gammel. Ja. Er det det her? Ida! Ida! Ja. Men du skal bøye. Ida! Vent to sekunder. Oi, men han har jo... Hvor mye er klokka? Du, det er Martin. Martin, nå er det kveldsmat. Ja. Ida, hva var verbe? Klassisk familiekaos. Ja, men vi kan ikke være usikre hvis vi ikke vet hva et verbe er. Da tror jeg vi må google. At det ender opp at man fireåring sitter alene på hjørnet og etter kveldsmat. Hei, god kveld. Det føles som jeg er en psykose. Helt seriøst. Jeg vet ikke. Det er liksom... Det er sånn... Og så får man jo ikke gitt et barn nok oppmerksomhet i det hele tatt. Vet du hva verb er? Jo, jeg vet hva verb er. Men det var en tilbakemelding til Vegard, som ikke ville bruke Google, for det var teit, for vi skulle bøye engelske verb. Og da sa jeg at hvis ikke vi får til det, så må vi google, ellers så kommer vi jo faen ingen vei. Ja. Men det ser gøy ut da. Det ser veldig gøy ut. Ja, takk. Jeg gruer meg til den dagen jeg må begynne å gjøre lekser med ungene mine. Ja, for det var for han... For det er x og y og substantiv, og jeg er ikke
helt up to date på det greiene der. Update, ja, for det substantivet utvikler seg, det er noe helt annet enn det var før. Det skjønner jeg jo. Nye trender. X og Y også. Altså, du kan ikke sammenligne hvordan det var før. Jeg var ikke med i de timene. Nei, nei. Ikke sant. Det er premiere neste uke. Yes. Vi gleder oss. Klipp! Oi, faen, vi har ikke kommet dit. Nei, vi har ikke det! Herregud! Ja, ja, ja. Det er en elefant som ikke får fred av denne dama her. Hun vil jo kose og få oppmerksomhet. Og vi vet jo at elefanter er farlige dyr, Erik. Gjør vi ikke det? Topp. Helt i toppen. Altså, nå fortjener du å få seg. Jeg håper du får seg en ordentlig smakk. For det er jo en her som etter hvert ikke skal bli så snibel, snabel, snubbelglad lenger, fordi... Det blir for mye pes, ikke sant? Vil bare spise i fred. Bang! Ja. Yes! Det er så fortjent. Og vi bodde i rumpa, sier du. Hold i bæren. Det der synes jeg er jævlig fortjent. Du skal jo ikke drive og erte på deg dyr sånn. Det kunne gått verre. Tenk om han bare hadde gjort sånn, da. Da hadde jo... Det tror jeg ikke den elefanten hadde klart. Sånn, ikke forover. Nei, jeg er enig, men... Kanskje bakover, da? Ja, ok, ja. Jeg har rett til. Vi skal en tur på motorveien, og der kommer det et aldri så lite sjokk, for det er en fransk soldat som skal lande. Jeg tror det var dinosaurer med en gang. Jeg tror det var en elbil som hadde gått her. Jeg er på Korsika her, og du skal jo ikke lande der, for jeg tenker, Erik, når du, hvis du skal til Mysen som sinnesnekkeren, og så du ut på E6-en her, og så plutselig så kommer det fallskjerm der ute. Du stopper ikke. Jeg stopper ikke. Nei? Det kan jeg bare si med en gang. Han landet, var, jeg håper på noe mer dramatikk, det er jo bare at han er i veien. Men han går ut av veien. Går ut av veien, i veiskulderen. Bilen må stoppe litt. Men det er en enormt uvanlig situasjon. Det jo, jo, men vi kan jo heller. Husker du Åråsen? For noen år siden? Ja, stemmer det. Vi skal ha fallskjermhopping. Ja, som hang i taket der. Ja. Gjennom taket. Ja, hang da måtte utsette kampen. Hang dinglene ned på felt det der. Ja, det er det god. Jeg elsker klipp og er ikke mett, så nå skal vi til spalte sponset av Nett og Nett. Og dette er ikke noe dårlig premie. Oi. Som wanker denne sesongen. Det var et ordspill bare. Vanker. Ja. Altså, 5000 kroner. Den er ikke gæren. Hæ? Hvis du går seirende ut av denne ikke helt uefne duellen. Det der var en støgg sjekk. Nei. Jo, sånn. Sportsrummelogen presset helt opp i hjørnet. Ja. Sånn usymmetrisk. Jeg er bare kjempeimponert at du har en sjekk i det hele tatt. Men alle mann på sjekk, nå skal vi se på dagens duellanter. Fordi Henrik skulle teste hvor hardt han kunne kaste bowlingkula, men så... Oi. Og han kompisen. Det er jo at kula blir borte bare også. Tommeren setter seg litt fast. Så jeg ser en gang til, så ser jeg på en spontan reaksjon til han kompisen. Ja, for han vil ha med deg i krigen. Ja. Han vil ha med deg i krigen, for han, hvis noen hadde kommet bort der og spurt hva som skjedde, så hadde han sagt, hva som har skjedd noe? Ja, men det snakker jeg til. Alle bevis er slett av. Det er ikke noe kul der. Det skjedde ikke. Emilie var i lystig lag og skulle ta seg en strammen med tequila. Og det er jo... Den skal opp igjen, eller? Det er sterke saker. Ja, bokstavlig talt. Ja, kan vi se en gang til. Det er så imponerende. Søler ingenting. Jeg søler ingenting. Det er alt tilbake i grunnen. Det er ikke bevisst heller. Se nå. Ja, det er jævla imponerende. Alt oppi. Ingen søler. Bare dunke ned på igjen, det. Fasit. 10 av 10. Her også alle bevis... Jeg har ikke drukket. Jeg har ikke drukket. Hun landet ut på TikTok. 5 mil har sett den. Veldig bra. Ja, og nå er vi nummer 5 millioner og 1. To gode klipp. Jeg synes jo... Seerne har levert. Hvem er det som stikker av kåret med et... Er det Henrik eller Emilie? Hva tenker dere? Jeg mener at begge er gode klipp. Ja. Den ene er lagt ut på TikTok. På en måte... Henrik har bare sendt oss, eller har han lagt ut også? Ikke vet ikke, jeg tror ikke det. Ja, nei, det blir Henrik altså, for hun har allerede fått sin seiersgang på TikTok, og bare har slengt den som en sånn bonus til oss. Ja. Henrik, liker jeg å tro, har sendt den til oss først. Ja. Jeg vil jo da stemme på Emilie, for jeg synes det var den jeg lo mest da, og liker at hun på en måte tørte å bare være så ekkel, og hva heter det? Sånn primær. Primal? Primal, kanskje. Ja. Jeg ble Henrik. Det er gøy at kula forsvinner. Ja, det var bra det også. Kula forsvant, og... Emilie hadde vunnet de fleste andre ukene. Men Erik, hva skal man gjøre da? Dersom man har lyst til å stikke av gårde med et gavekort på 5 lapper. Send inn da.
Det er akkurat det du kan. Godt sagt, dette løste du alldeles utmerket. Men nå, dere, skal vi til et TV-konsept som kommer til å stoppe enhver klokke der ute. For hva har jeg gjort? Jo, jeg har trommet sammen et lag fra sportsklubben samt tre andre atleter til å kjempe med nebb og klør i veldig krevende øvelser. Og det kan du se med VG Plus-abonnement etter reklamen, for da kommer Jonnys gym.